Her i Tromsø pusses det opp. Gamle personalboliger skal bli hjem for nye flyktninger. Hittil har de tatt imot drøyt 400. Nå ber regjeringen kommunene ta nye tak. Vi ber dem å forberede seg på å ta imot 35 000 flyktninger i 2023. Det kan bli færre, men det kan også bli flere. Men flere flyktninger betyr også kamp om velferdsgoder, trangere kommunebudsjetter. Så vil det etter hvert bli økt belastning da på hvor mange lærere har vi, hvor mange har vi i helsevesenet, hvor mange flere kommer det i fastlegenes lister. Også enklere boforhold, sier Støre. Men Tromsø vil strekke seg. Hvis vi skal ta imot veldig mange flyktninger, så må vi nok tvinges til å tenke litt annerledes enn vi gjør i dag. For boligmarkedet er jo sprengt veldig mange plasser. Bofellesskapsløsninger har vært nevnt som en måte å løse det på. Midlertidig bolig i fritidsbolig, det private leiemarkedet, kommunale boliger, kombinasjoner av dette. Støtten til å skaffe utleieboliger ble kuttet fra kommunene i statsbudsjettet. Men det kan tenkes at kommunene da får tilbake de pengene, så å si. Det kan vi ikke utelukke, og så må vi se på også andre ordninger. Det er i hvert fall en forutsetning for at vi skal kunne skaffe til veie utleieboliger, at vi kan kjøpe utleieboliger i boligmarkedet, sånn at det tilskuddet fra staten eller fra Husbanken, som jo egentlig gir det tilskuddet, er viktig for kommunene når vi skal skaffe til veie boliger.